den nye Bat-jetten? Ja, dine kjære har alt. Skal vi ta en liten tur? Frøken Batgirl, du har ikke lov til å fly uten sertifikat. Er du klar til å ta flysertifikatseksamen? Yeah! Pow! Fly på! Yay! Den første oppgaven din er å ta til høyre ved den bygningen. Ikke noe problem. Ah, en fin, fin dag for en... Ok, et lite problem. Den neste oppgaven er en redd dagenøvelse. Fang skurken på skolens område. Å redde dagen er min spesialitet. Da avslutter vi med landing. Hva skal jeg gjøre? Mine flygende venner, kanskje de kan hjelpe meg å øve? Skal vi se? Sonja! Sonja! Ja, ok. Sonja, det er ikke så vanskelig. Bra jobba! Du kan powe deg selv hele veien til gjensitting, for at du flyr uten sertifikat. Ja, ja. Nå har du i hvert fall tid til å lese til neste flysertifikatprøve.